President, jeg har tidligere i dag vært positiv til forslagene fra regjeringen om bompengefinansiering. I dette prosjektet så mener jeg vi trår over en grense, eller i beste fall nærmer oss den, som gjør at vi bør stoppe opp litt og vurdere om nytteprinsippet, som vi alle er enige om å legge til grunn i bompengesaker, er oppfylt. Og jeg må i denne sammenheng få lov å vise til den første saken vi hadde i dag, hvor man altså valgte å behandle denne parsellen langs Randsfjorden som et eget prosjekt, nettopp av hensyn til nytteprinsippet, og at det dermed ikke ble behandlet som en del av pakken knyttet til Riksvei 4. Her gjør man ikke det, men jeg mener at denne saken reiser akkurat samme problemstilling. Det er også en stor lokal uenighet. Vi har et delt fylkesting, og vi ser at kommunen i vest er imot. Det er også lagt inn tiltak underveis her som vi i Høyre mener er dyre å finansiere, fordi man må opprette en ny bomstasjon for å finansiere disse. Så isolert sett, de nye tiltakene er det en dyr måte å gjøre det på. Høyre mener likevel at tiltakene er fornuftige, selv om man kanskje burde forutse at man måtte planlegge videre på denne veien, og at det var nødvendig med de øvrige tiltakene. Så vil jeg få lov å vise til et brev fra statsråden som gikk på å forlenge innkrevningstiden, og hvor lang tid det vil innebære med samme ordning. Og når man konkluderer på det brevet, så er det faktisk 6 måneder med dagens ordning. Og dette synes vi er såpass lite at vi mener at vi da bør kunne forlenge dagens ordning, og at de nye oppgavene finansieres innenfor denne. I den sammenheng så viser jeg til forslaget som blant annet Høyre har fremsatt i saken, og tar opp det. Når det gjelder utdyping av de mer lokale forhold og den uenighet som er til stede i saken, så vil andre fra Høyre gå inn på det. Men et lite siste poeng fra min side i saken. Dette prosjektet er jo en fortsettelse av et av de største suksessprosjekter i norsk veihistorie, nemlig OPS-prosjektet mellom Kristiansand og Lillesand, hvor vi altså fikk en realisering på halve tiden av det vi var vant til, og dette ble løst med et privat konsortie, og hvor alle rapporter i ettertid viser at dette var en fornuftig måte å gripe dette an på. Så vet vi at det er stort flertall i denne salen for å, i alle fall litt varierende hvor langt frem vi ser målet, men vi ønsker en 4-felt sikker og framkommelig vei på hele E18 mellom Oslo og Kristiansand. Og da er mitt spørsmål til statsråden: hvorfor i all verden bygger man ikke videre på den suksesshistorien man hadde, og realiserer de parsellene som gjenstår på samme måte? Og hvis jeg får legge til, i tillegg burde man jo da legge langsiktige planer for de forskjellige parsellene nordover. Komiteen har nylig vært på reise i det området, og det er helt klart store behov, også når man nærmer seg grensa til Telemark og gjennom Telemark. I det hele tatt så er dette et prosjekt som er overmodent for den helhetlige planleggingen som statsråden omtalte i en replikk tidligere i dag, og vi ser med forventning frem til det som kommer i Nasjonal transportplan om dette. Og jeg håper også at statsråden da vil følge opp antydninger hun har hatt tidligere om å se på OPS-finansieringsløsninger.